Hei Oslo! Mitt navn er Mari Fredriksen Sunde, og jeg jobber som kunstformidler og prosjektleder i Oslo kommunes kunstsamling. Oslo kommunes kunstsamling er en samling av kunst i offentlige rom og bygg som befinner seg på 1000 steder i byen vår. I parker, barnehager, på skoler, på gamlehjem, der folk jobber og der folk bor. Mest sannsynlig i ditt eget lokalområde. I dag så har jeg tatt turen til Groruddalen for å se på noe av den kunsten som befinner seg der, nærmere bestemt til Haugenstua. Haugenstua er en stor drabantby som sto ferdig på slutten av 60-tallet. Parallelt med utviklingen av denne type nye lokalsamfunn, så var det også et sterkt fokus på utsmykning og på kunstformidling for barn. Og et sterkt fokus på hvordan kunst kunne ha en positiv påvirkning på barns utvikling. Og det ble derfor gjennomført en del utlysninger om kunstprosjekter som tok utgangspunkt i barns lek. En av disse kunstprosjektene i Oslo kommunes kunstsamling er Finn Henrik Bodvin og Nina Sundbys lekskulptur fra 1971, som dere ser bak meg. Det er Bodvin som har utformet skulpturen, og Sundby som har dekorert den. I likhet med mange av Bodvins skulpturer, så er denne også abstrakt, helt på kanten til den figurative. Men du kan fremdeles ane et utgangspunkt i naturen, med fire bein som forankrer skulpturen i bakken. En skulpturell kropp som strekker seg opp mot en hodeform. Hvis du myser, så kan det se litt ut som en dinosaur, i mitt skjønn. Nina Sundbys dekor fremhever den skulpturelle formen på en veldig fin måte. Og hun legger inn utfordringer til ungene i form av blå ringer i mageregionen, hvor du inviteres til å klatre inn i skulpturen og se den fra innsiden. Og rundt hodeformen, en utfordring til å klatre opp og forsere skulpturen på det høyeste punktet. Tvers over parken fra Bodvin og Sundbys lekeskulptur, finner vi storstua på Haugenstua, Fredrik og Martin Randums store lampe. Denne skulpturen er ikke utformet med tanke på motorisk utvikling, men heller for opphold og for å spre lys og varme i parken her på Haugenstua mellom de store blokkene. Hele året så kan man sitte under lampa og se på aktivitetene som utspiller seg her nede i parken. Fotball, aking, ski. Og kanskje også på ungene som forserer Bodvin og Sundbys lekeskulptur nederst i parken.